Hei folkens, jeg heter Stian, og jeg bor på Nordstrand I Oslo, sammen med kone, to barn og en liten bikkje. Men de ikke poenget I denne videoen, fordi jeg har nemlig akkurat pusset opp hagen. Jeg har støpt mur og bygget trapp, fått meg svær parkeringsplass, laget bed til kommende hekk, og lagt kantstein rundt nesten hele tomta. Og så har jeg fått bygd meg denne nydelig jålete muren av granit. Og nå ikke jeg en spesielt sky person. Det veldig åpent. Litt veldig mye innsyn, liksom. Så jeg må ha et gjerde. Og det tenkte jeg at det kan jeg jo gjøre selv. Altså bygge gjerde selv. For jeg har bygd ting før, ja. Eller det vil si, jeg og kona, vi har bygd denne veranda her. Helt selv. Men så slo det meg. Det gjerde, det skal jo stå festet på den jålemuren vi akkurat har bygd her. Og skal jeg liksom begynne å borre? Jeg aner ikke hvordan jeg skal gjøre det. Lage masse hull her, liksom. Det tør jeg ikke. Så, for en gang skyld, og det har ikke skjedd ofte, men for en gang skyld, så innså jeg min egen begrensning. Så jeg tenkte, jeg må ringe Treco. Det var imponerende raskt. Det var ikke så halvgært, det der. Hei, du! Arne, jeg trenger profesjonell hjelp. Jeg har tenkt å bygge et gjerde oppå granitstein. Og hva bør jeg tenke på da? Du, det jo flere ting, men vi bør jo ta en liten runde og se på hva du har. Kan vi begynne med jålemuren? Det kan vi gjøre. Ja. Jeg har jo da brukt to typer granitstein. Og på muren her så det da en tjukk type. Hva tenker dere her? Her vil vi bruke en fotplate som vi borrer og setter ekspansjonsbolter. Ja. Setter vi et godt gammeldags T-stål som vi setter oppi her, fester fast, og kan montere gjerdet på. T-stål, det altså, som man, sånn, det jeg kaller for barnehagegjerdet, som man fester sånn netting på? Ja, flettverksgjerdet. Flettverksgjerdet det heter. Hva det heter? Ja. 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 Ja, her blir jo mye penere, og så det veldig solid, og det sitter godt fast. Det vi også gjør at når vi nå tar og strekker opp den fine muren din, så plasserer vi ut disse her. Vi bruker en rettesnor. Ja. For å få en fin linje nedover. Så det helt jevnt hele veien, ja? Helt jevnt hele veien. Du får en fin avstand fra muren din og opp under staketten. Og du får en jevn, fin og ikke noe svingete bølger på gjerdet ditt. Her har vi jo sikkert gjort det litt tricky for dere. Hvordan løser dere en sånn trapp på en måte som det her? Det vi gjør her at vi tar fra hverandre litt av de elementene vi har. Setter på spikerslagene. Setter på spilene på nytt nedover. Men vi forlenger spilene sånn at vi dekker tomrommet her, så det ikke blir noe høl. Ah. Og så får du en jevn, fin linje ned som møter gjerdet ditt her nede og går videre. Ja, riktig. Så det blir en sånn jevn linje. Det blir liksom ikke sånn trappete. Nei, det blir ikke noe sånn trappete. Men det vi da ser videre, her da, så har vi kommet nå på den smale granitmuren din. Ja. Det vi da ser at nå har vi den linja som går oppover her, men der blir det smalere. Og da har vi noen andre fotplater som gjør at vi kan komme ut på kanten, og vi kan få fulle gjerdet som vi har begynt å sette opp der oppe, som fortsetter her og passer helt i linja nedover. Ja, riktig. Da får vi gjerdet til å gå helt ut på kanten her. Jeg bor jo i et hus som bygd på 60-tallet, og den gangen så bygde de jo hus sånn som barn tegner dem. En hvit kasse med en dør i midten og noen vinduer på toppen. Når man har et enkelt hus, så bør man også ha et enkelt, klassisk og robust gjerde. Og siden terrassen vår bygd i ubehandlet impregnert treverk, så går vi for det på gjerdet også. Og vi har forelsket oss i Oslo-stakitt. Og dette jo ubehandlet impregnert. Må jeg male det etter hvert? Nei. Hvis du ikke vil ha på noen farge, så lar du dette her få lov til å gråne over tid. Da får du en sånn fin, flott patinafarge på det. Ah, det jo veldig. Så gråne med tid, han litt sånn som oss, egentlig. Den litt som oss. Ja. Vi jo blir litt gråere etter hvert. Men bare vakrere og vakrere. Men disse modulene, de skal jo da monteres bortover muren her. Men hva det man må tenke på når man monterer disse på muren her? Du har jo en mur som heller litt nedover. Ja, det sant. Og veldig mange gjerdemoduler sånn at du får ikke bygd helt fint uten at det blir litt trappinger. Med våre gjerder, som har en spiker opp og en nede, så tilter vi på gjerdet. Ah. Og får spilene til å stå i lodd, og vi kan bygge flott gjerde nedover, som da i en linje. Ja, for da blir det helt lik avstand her hele veien, da? Helt lik avstand fra muren til underkant, og
toppen blir også helt jevn og fin. Det er jo det peneste. Da allerede festene festet I muren, og T-stålet på vei ned. De har til og med begynt å montere første modul. Så der. Dette går så unna, det blir så fint. Tusen takk, Arne, for den strålende jobben dere gjør. Bare hyggelig. Dette her blir så bra.